Nå jeg på vei bort for å snakke med fysioen til alpinistene. Jeg håper det bare forslått. Det kjennes ikke så veldig bra ut akkurat. Fingrene krysset. Da ligger jeg her og venter egentlig bare på å dra hjem i morgen. Han sa at det kanskje mest sannsynlig var en strekk på menisken, så jeg krysser fingrene for det. But you never know. Men prøv å se lyst på det og krysse fingrene. Det er for å stimulere tenoseforandringer i senda. Det er spadebehandling, egentlig, da. Det betyr jo at når du springer, trener opp, beveger og kjører ski, så kan en hovende mimer opp og bli veldig vond. Så det er galt å behandle, men det er også en injeksjon da, som må godkjennes av dem. Gleder jeg meg? Ja. Du ser nåla der. Nå kommer nåla inn der borte. Oi! Der så sprøyter du inn der. Oi! Er du ferdig? Ja. Nå skal vi ned og operere dette kneet for femte gang. Jeg føler at det bedre å se for seg verste scenario, så blir man positivt overrasket når man våkner hvis det en narkose jeg skal i. Hvorfor skal du inn og titte nå? Nei, jeg har jo den der forbannede smerten i kneet som ikke forsvinner da, så jeg vet ikke helt hva den kommer av, og den blir jo ikke bedre uansett hvor mye jeg trener, og nå forrige uke så var det ganske ille. Grunnen til at vi går inn i dag og titter, ja. Det fordi jeg ikke føler noe glede med å kjøre ski i sånn tilstand den er nå. Og det er ganske tungt, merker jeg. Krykkeleif, vi kastet det her for lengst. Sykt ekkelt. Da skjønner vi i tid når du vekker deg. Ja, jeg husker jeg skal til å rakke den her sånn, altså. 18 minutter tok operasjonen. Åja, ikke mer da. Det gikk fort. Når du våkner opp, liksom, så smør du ute. Det faen meg så mentlig i det. Så har de klippet da to sånne arrvev som de gjorde i sommer også. Forhåpentligvis er det det da. Som har ligget og gnagd på den her menisken. Og nå er det bare bong gass ol, ass. Nå fikk jeg plutselig blomster på døra. Det har jo aldri skjedd før. Hva er det her? Hvis ikke jeg er verdens beste kjæreste, så vet ikke jeg. Hvor skal du nå? Peter og morgen! Woohoo! Jeg er ikke morgenmenneske. Let's go! Hallo! Hei, hei! Tiril har tatt med tvist. Ja, så vi har rett og slett oppnått tvisten her og gått til byen. Spiser du selv, selv om det er toppidrettsutøver? Ja, så... Jeg er glad i godteri. Ja, det er så tidlig, frokost. Jeg prioriterte heller 5 minutter make-up og søvn i stedet for frokost, så derfor tenkte jeg at jeg tok det mest med for meg selv. Ja, det er det. Skal jeg begynne da? Sikker? Ja, kom igjen da. Ja, vi må ha tida. Skal du begynne med det? Skal du ha stående eller liggende? Nei, bare ligge. Sånn. Du må lade, du må lade! Lade? Åh, stresset! Grav bom høyre! Hva ble tida? PK er i gang. Åh! Er bra litt med? Nei! Jeg er ut på hvert skutt. Der var du god. 11, sa du? 11.15. Det var jo en fantastisk tid, da. Her, ja. Opp med jakka. Trekk og buksa. Klar, ferdig, gå! Kjenner du? Hva er det du elsker med skiskytting her? Hei på broderen.
skal måle magefett. Fy faen, skjedd her da? Jeg får ikke vekk mitt. Aldri vært det, det bare sånn rykta, det kjekk. Hva trikset? Nei, det alkohol, godteri og litt trening. Hva det vi snakket om før vi dro? Fettprosent. Det har vi glemt, for å si det sånn. Det er kose seg. Kose deg nå. Oh. Livet for kort til å drøve å spise bare grønnsaker. Eller skal jeg bare skrive... Nei. Å, jeg må skrive Bolt! Stian Tiril og ja. Bolt! Man kan ikke bli mer kreativ enn man er nå med den her. Det er viktig å ha outfitet on fleek når du skal være kreativ. Vis hva du har laget. Se da. Da er kransen... Ferdig, så tanken bak det. Stian har flyttet inn hos meg, og det står bare her bor Tiril på døra. Det hadde vært hyggelig å overraske han med en krans med navnet hans på først til og med. Herregud, det burde vært Tiril, Stian og Bolt. Jeg er ganske handy, Emma, skjønner du? Hæ? Jeg tegner den helt selv. Har du det? Ja. Malt. Har du malt? Mhm. Yes. Fint. Søtt. Ja. Hvor det nå da? Nå vi på Ekeberg, på idrettens hus. Vi skal ha en økt med fysioen min, Håvard, Moxnes og NRK. Jeg er med oss i dag, så nå er det bare å stå på. Motivert for å kjøre, eller komme til OL eller ikke. Kanskje en liten prosent i meg som vil til OL, mens mesteparten av meg vil slutte. Nå, i dag. Isokinetisk styrketest. Den her husker jeg. Jeg hang opp de her lappene på kjøleskapsdøra. Så var det liksom for å se prosentene falle ned, da. Og kjør! Kom igjen! Press ned. Og hardt opp! Dra ned, det er bra, Tiril. Kom igjen. Opp! Og ned. Og opp! Og ned. En minutt til. Kom igjen. Trykk! Ned. Ja! Det er langt. Vi har 13% nå, men på et høyere nivå enn sist da. Mm. Før vi liksom sier at nå er du helt klar, den vil vi ha under 10%. Mm. Men 3%, det er lett å fatte. Første stopp på hjernen. Rett i bollevisken. Herregud. Gud, jeg er ikke lett.